Bredden av norsk næringsliv feller en hard dom over regjeringens politikk, viser en undersøkelse fra Norges Rederiforbund, Finans Norge, Virke og NHO som ble presentert denne uka her. 8 av 10 bedrifter er misfornøyd med regjeringens næringspolitikk. 7 av 10 bedrifter sier at de forventer redusert driftsresultat. 5 av 10 bedrifter sier de venter en reduksjon i antall årsverk. Dette sier bedriftene som følger av regjeringens forslag til statsbudsjett. Det er bedriftene som skal være med å løse mange av utfordringene samfunnet vårt står overfor de neste årene. Det er dem som sørger for skatteinntektene, og som skal være med å finansiere en stor del av velferden vår. Men så ser vi altså at vi har en regjering som svekker aktiviteten, som svekker jobbsikkerheten og soliditeten i bedrifter over landet helt direkte. De foreslåtte skatteøkningene gjør det vanskelig å investere og utvikle bedrifter, skape nye arbeidsplasser. Det øker usikkerheten, og det svekker fremtidsutsiktene for bedrifter over hele landet. Konsekvensen kan bli at bedrifter skaper færre verdier, det blir mindre til fellesskapet. Det er det grunn til å ta alvorlig. Og det må være en tøff tilbakemelding for en næringsminister. Men vi hører jo en næringsminister som hevder at næringslivets organisasjoner sin retorikk bidrar til bekymringer og skremsel. Men bedriftene sin entydige tilbakemelding til regjeringen, den kan ikke misforstås. I regjeringsplattformen så kan vi lese at norske bedrifter skal ha gode og forutsigbare rammevilkår. Det er det helt motsatte regjeringen nå gjør. Forutsigbarheten er fullstendig borte. Deler ikke statsråden bedriftenes bekymring over at forutsigbarhet og stabile rammevilkår er betydelig svekket med næringspolitikken denne regjeringen fører? Statsråd Jan Christian Vestre. Vi har fått en ærlig, åpen, usminket tilbakemelding fra næringslivsorganisasjonene. Den tar vi selvfølgelig på største alvor. Verdier må skapes før de kan deles. Derfor trenger vi et verdiskapende næringsliv over hele landet. Så vi skal og kan og vil jobbe bedre. Når det er sagt, så viser også den undersøkelsen at 7 av 10 bedrifter frykter økt rente. Derfor har regjeringen lagt fram et statsbudsjett der vi reduserer oljepengebruken med 18%. Det er blant annet for å få kontroll på kostnadseksplosjonen, bidra til at rentene ikke stiger ytterligere. Hvis rentene fortsetter å stige til det nivået vi hadde på begynnelsen av 2000-tallet, så vil vi sende et rentesjokk til norske bedrifter på 90 milliarder kroner. Da kan vi begynne å snakke om frykt for fremtiden, permitteringer, oppsigelser og mindre investeringer. Så registrerer jeg at Høyre har vært på bussturné. Det er bra. Men om det er bussturné eller en sånn slags skremmeekspress dere har reist rundt med, representant, det vet jeg ikke. For det er ikke måte på hvor farlige skatteendringene til regjeringen er. Vel, i går fikk vi Høyres alternative budsjett, der Høyre foreslår stort sett det samme skatte- og avgiftsopplegget. Der en kutter i viktige oppdrag, som er viktige for næringslivet. Der en fortsetter usosiale kutt, som vi kjenner fra før av, som også bidrar til mindre tillit til samfunnet vårt, som igjen går utover verdiskapingen. Der en stort sett viderefører kraftbeskatningen, som vi har hørt er ulovlig, som vi har hørt er urettferdig, som vi har hørt svekker investeringskraften. Der en sier at en skal fortsatt tenke på grunnrente for havbruk, en grunnrente på havbruk som Høyre-regjeringen utredet, som Høyre nå har hatt 6 uker på å tenke på, men som trenger litt ekstra tid til å tenke på, men som ikke får konsekvenser for det alternative statsbudsjettet. Og jeg vet ikke om det er det Norge trenger nå. Det er mange bedrifter som er urolige, som er usikre. Og da synes jeg det står seg at vi snakker riktig om hverandres politikk, og ikke tegner opp skremmebilder det ikke er grunnlag for. Helleland. Dette var hverken veldig beroligende, betryggende eller oppklarende for norske bedrifter, som nå melder veldig tydelig tilbake til regjeringen at det er en dårlig næringspolitikk som følges. I et budsjett som ikke vi har laget selv, så foreslår faktisk Høyre 10 milliarder i reduserte skatteletter. Det er ganske mye, Å drive med skremselspropaganda er overhodet ikke vår interesse. Nå tar jeg utgangspunkt i en undersøkelse som er gjort blant medlemmene. Det er dette medlemmene melder tilbake til regjeringen, at dette statsbudsjettet, den næringspolitikken som føres, den fratar dem forutsigbarheten. Det fratar dem stabiliteten og rammevilkår som gjør at de kan investere videre. Kan
næringsministeren igjen svare på om det sånn at han vil foreta seg noe for å bidra til mer forutsigbare rammevilkår for bedriftene. Statsråd Vestre. Ja, det noe av det viktigste vi kan gjøre for å sikre verdiskapingen over hele landet. Men det må jo også være sånn at hvis en snakker om økt forutsigbarhet, mindre investeringer, større uro, så bør jo da norske bedrifter forvente at et ansvarlig parti som Høyre, som har styrt dette landet i 8 år, legger fram et alternativt statsbudsjett som da mer forutsigbart, som da bidrar til mer investeringsoptimisme, som da bidrar til mer verdiskaping. Og når Høyre da beholder stort sett de samme skatte- og avgiftsendringene, i hvert fall i provenyeffekt, og i tillegg vil Høyre altså påføre yrkesbilistene, transportnæringen som nå sliter, økte drivstoffavgifter, så jeg ikke sikker på om det så mye mer forutsigbart. Så tar denne regjeringen undersøkelsen på alvor. Vi har god dialog med partene. Vi kan og skal og vil gjøre bedre. Og det tryggeste og viktigste vi kan gjøre, å holde orden på økonomien, sånn at vi fortsatt har verdiskaping i Norge. Og det har vi lykkes ganske godt med så langt. Ønsker Helleland flere replikker? Ja, takk. Helleland, Vi må kunne forvente at næringsministeren vil svare på en så alvorlig bekymringsmelding fra norsk næringsliv, og ikke stå her og skylde på opposisjonen. Høyre legger frem et statsbudsjett med 10 milliarder mindre i skatteøkninger. Vi reduserer formuesskatten som bidrar til investeringer. Vi fjerner hele arbeidsgiveravgiften og den økningen. Og i tillegg så tror jeg ikke at heller næringsministeren skal skryte så veldig av at det et så voldsomt stramt budsjett. Høyre klarer også å vise at vi bruker mindre i oljepenger. Men til sakens kjerne. En politisk risiko som nå innført for investorer som har sett på Norge som trygt, stabilt, der de går til andre land for å investere, fordi det en så dramatisk endring i rammevilkårene. Hva vil det bety for den grønne omstillingen når investeringer blir lagt på is, og når man nå ser på fra et investorståsted som Norge som en politisk risiko å investere i? Statsråd Vestre. Jeg antar representanten sikter til investeringer i havbruk, som i fjor hadde en grunnrente på 12 milliarder, der regjeringen foreslår å ta inn 3,6 til 3,8 milliarder. Høyre, opposisjonspartiet, har ikke foreslått noe annet enn det regjeringen har gjort. Så har vi kraftbransjen, som ifølge SSB hadde en grunnrente i fjor på om lag 60 milliarder. Der foreslår vi å ta inn om lag halvparten. Store deler betales ut igjen i strømstøtte til næringsliv, husholdninger. Så hvis Høyre skal gå så høyt på banen om at vi skaper uforutsigbarhet, så bør i hvert fall da norske bedrifter forvente at det alternative statsbudsjettet Høyre nå har brukt 6-7 uker på å lage, representerer en annen retning, en annen kurs. Men det gjør det jo ikke, fordi Høyre flikker stort sett på det budsjettet regjeringen har lagt frem, og det fordi det regjeringsbudsjettet som lagt frem, ganske godt. Det bidrar til verdiskaping, det bidrar til å holde ledigheten lav, det bidrar til å dempe presset i norsk økonomi. Rentene skal ikke stige mer. Det det viktigste vi kan gjøre for norske bedrifter, og det tror jeg norske bedrifter setter pris på. Helleland. Med respekt å melde, det ikke Høyre som går høyt på banen eller bidrar med skremselspropaganda. Jeg refererer til en medlemsundersøkelse blant bedrifter i hele Norge. Det det vi diskuterer. I løpet av det siste året så har næringslivet fått en skatteregning på om lag 53 milliarder. I tillegg kommer forbud mot innleie, som rammer mange virksomheter. Velferdsbedrifter skal nå nektes overskudd. Arbeidsgiveravgifter økes, som rammer SMB-segmentet, uavhengig av bedriftene tjener penger eller ikke. Og når bedriftene melder om alvorlige bekymringer, og Vestre mener at det Høyre som huser opp stemningen. Jeg hadde ønsket meg en næringsminister som har tatt dette svært alvorlig, og som kunne ha kommet også med en betryggende melding til norsk næringsliv om at man fortsatt kan investere. Det registrerer jeg at ikke kommer. Det sånn da, næringsminister, at det bedriftene som tar feil? Altså Vestre. Jeg har ikke sagt at representanten hauser opp stemningen. Jeg har bare sluttet en logisk konsekvens av at hvis det slik at regjeringens opplegg skaper uforutsigbarhet og mindre investeringer,
så bør en jo da forvente at de som mot det opplegget, foreslår et alternativ som vesentlig annerledes. Og det har ikke skjedd. Det enkel informasjon å finne på internett for alle som interessert i å sammenligne de alternative statsbudsjettene. Vi tar dette på alvor, men vi styrer økonomien trygt. Det 1,6% arbeidsledighet i dette landet. Vi har 25% færre konkurser enn på samme tid i 2019, siste normalår da Høyre styrte Norge. Vi har 12% vekst i nyetableringer. SSB forteller at vi aldri har registrert flere ledige stillinger. Og Norges Banks siste regionalundersøkelse viser at norske bedrifter har investeringsoptimisme neste år. Vi har nå en vekst i norsk økonomi på 0,8%. Mot forespeilet 0,4%. Vår største bekymring overoppheting, og derfor kan bedriftene være trygge på at vi styrer trygt.